Skal vi se om vi er live. Da er Lysglimt live fra Gran Canaria. Sitter i godstolen i solveggen. Fantastisk. Og så venter vi da på å se om det kommer inn noen her som kan fortelle oss om vi er live. Er vi live og er det lyd, vil jeg gjerne vite nå mens jeg drikker kaffen min. Skal vi se her, da er det, nå ble telefonen så varm, ja. Skal vi se her, da er det, nå ble telefonen så varm, ja. Og da ser jeg kommentarene. Ja, det er lyd, sier folk, så bra. Det jeg da må få til er bare det der med også, sånn som når vi holdt på i går da, så var det, da fikk vi til det at jeg fikk liksom se kommentarene på hele skjermen. Skal vi se om jeg får til det igjen. Jeg husker faktisk ikke hva det var. Der ja! Nå skjer det noe. Det er lyd. Ja, det er lyd. Så bra! Flere likeklikk. Ja, vi trenger likes. Nå skal jeg kjøre en livesending. Lysglimt live fra Gran Canaria. Vi kjører en times tid eller noe sånt. Jeg har fått beskjed om at nå er klokka 2 i Oslo. Og da er det sånn at mange skoler de slutter klokka 2 og klokka 3. Så da kommer folk inn. Så vi prøver å holde det gående en stund for å fange opp alle de fantastiske unge, fantastiske menneskene i Norges land som nå våkner over en lav sko. Og bli redpillet, ikke minst da Lysglimt og Alliansen og Alliansen-ungdommen, den fantastiske Alliansen-ungdommen, den flotteste ungdommen i Norges land, den flotteste ungdommen som Norge noensinne har sett i Alliansen-ungdommen. Friske, raske, sterke, sunne, veltrente, unge kvinner og menn i Alliansen-ungdommen. Lysglimt-ungdommen, det er min største stolthet, de fantastiske ungdommene. Skal vi se her, da er det er veldig mye gjensyn her, det var jeg ikke helt forberedt på, så det vet jeg ikke helt hva vi skal gjøre med heller, altså det, når jeg satt i går så tror jeg satt i skyggen, men nå vil jeg sitte i Helmaksknall, fikk akkurat nummer 1 givemerke, bra, Helmaksknall sendte rose ganger 1, sendte rose ganger 2, snibel snabel. Hva gjør du i sør, Lysglimt? Lysglimt er her på det jeg kaller for jobbeferie. Det er både jobbing og ferie på en gang. Det er å jobbe seg opp, og jeg kan fortelle, for min del så er helseeffekten av å være her. Jeg er bare helt fantastisk. Jeg har vært her i 2 måneder nå siden godt før jul. Og gått ned masse i vekt og trent og fått all den solenergien, spist sunt, vært sammen med andre fantastiske alliansen-folk. Vi har hatt mange middager og gode, virkelig dype samtaler. Min gode venn Thomas Ring var jo her nede lenge, og flere andre. Så, og det er faktisk ganske mange alliansefolk som er her nede, og det er ikke minst på grunn av det at her er det en viss sånn avstand da, til galskapen hjemme i Norge. Ikke sant? Det er noe med at du kommer hit, og til og med folk lokalt her i Spania snakker om at Gran Canaria også er langt fra Madrid da. Og det er i hvert fall langt fra Norge, og i hvert fall langt fra Oslo. Det er jo Oslo som er på en måte Saurons onde øye. Det er der galskapen og ondskapen kommer fra. Så jeg tenkte liksom at jeg skulle kunne se dette her fra sofaen, ja, eller fra godstolen. Men nå må jeg liksom bøye meg frem her for å se, merker jeg. Vet ikke helt, altså, skal vi hatt denne her da? Jeg har jo faktisk fått en parasoll. Kanskje vi skal åpne parasollen live. Og se om den er løsningen, rett og slett. Parasollen her. Skal vi se, da åpner vi parasollen her. Vi har ikke åpnet denne før. Jeg har fått den. Skal vi se her, vi har jo en sånn, oppe i fjellene her, så har vi en sånn liten sånn camp. Ja, der ja! Funker det? Nå ser i hvert fall jeg skjermen veldig mye bedre, men funker det, var det bedre når det var sol, eller funker det like bra nå? For det, nå ser jeg i hvert fall veldig mye bedre, så jeg tror jeg skal sette den sånn, og så må den ned i, den må liksom ned i et spor der, og så må jeg koble den på,
Kan hende vinden tar den nå, da. Men vi prøver dette. Nå satt den seg fast der oppe. Dette her er virkeligheten. Nå ser folk hvordan det fungerer i virkeligheten når man driver livesending og skal holde på. Da er det sånn at man må justere litt sånn etter hvert som man holder på. Nå legger jeg den der mot sola. Ha-ha-ha! Det funka jo kjempebra! Ja, syns det like bra, eller er sendinga like god for det? Så bra. Nå ser jeg hva det står. Hva tenker jeg om monarkiet? Er du i Spania? Ja, jeg er på Gran Canaria. Og hver vinter så er lysglimt på Gran Canaria. Vi har et opplegg her nede med en camp, og vi har huler som vi bor i. Fantastisk, vi er en hel gjeng. Masse alternativer. Det er et sånn borderline, hva skal jeg si, hippie. Borderline hippie camp. Men det er mulig å gjøre det til din egen greie. Du kan meditere, du kan trekke deg bort fra de andre hvis du vil det. Jeg er mye sånn at jeg er på en måte litt i min egen boble, da. På godt og vondt. Og det er helt fantastisk. Folk kommer ned her, flere og flere. Og det er på en måte en kultur rundt dette her som vi har klart å skape nå, da. Og det er du som Alliansen Ungdom velkommen å komme ned på. Der, ja, der kom vinden og slo litt borti. Da ble det nok ganske høy lyd, tenker jeg, på sendingen. Skal vi satse på at det går allikevel, da? Ja, vi prøver litt til. Så neste vinter, da kommer du ned. Jul og nyttår, det er da vi er her. Det er da vi på en måte etablerer campen. Og så er det ofte litt før og litt etter, men over jul og nyttår, det er blitt tradisjonen. Og spesielt litt ut i januar, da. For det er ofte sånn at vi liker å spare litt penger. Og flybillettene er dyrest når alle skal reise. Så at alle kommer jo, veldig mange kommer ned i jul og nyttår av vanlige jobbefolk. Og så skal de hjem da til den første mandagen etter nyttår som alle skal jobbe. Så den helga der så koster flybillettene hjem 7000 kroner. Men hvis du kan vente 10 dager til, så koster det 800 kroner å fly hjem. Sånn at vi har ofte strukket på det litt ut i januar, nettopp av den grunnen. Så det er masse videoer online hvor jeg snakker om det å være på Gran Canaria og alt det som er flott med det, og alle eventene og alt vi har arrangert her nede. Så det kan du, vi arrangerer noe som heter Business Week for entreprenører og for digitale nomader. Og vi arrangerer noe som heter Sunlight Fest, som er personlig utvikling, helse, meditasjon, yoga nede på stranden. Det er helt fantastisk. Det også, har du mulighet til å være med oss et år her nede, og henge med oss og være på campen og oppleve dette her, det er en transformasjon, en personlig transformasjon. Der begynner det å komme SMS-er inn. Fantastisk. Send SMS, send meldinger til Lysglimt, sånn som vi gjorde i går. Altså del denne her, del denne videoen, for nå skal vi kjøre en time. Del denne videoen, så vi får inn mange. Det står nå her at det er 81 på. I går så var vi over 300. Del og få inn folk, og så stiller dere spørsmål. Det er en AMA, det er alltid AMA med Lysglimt. Spør om hva som helst, bare kjør på. Det er ikke alltid jeg svarer, men bare kjør på. Og så send SMS, send meldinger til Lysglimt på 92410510, som er min mobil. 92410510. Det er veldig flott om dere skriver det og gjentar det noen ganger i chatten her, sånn at folk ser. For jeg vil ha meldinger, og jeg vil ha videomeldinger. Det kommer inn masse videomeldinger, og det skal vi sy sammen til en ny Lysglimt-video. Mange av dere kjenner jo til låta mi, 'Alliansen, stem på Lysglimt Johansen'. Mange kjenner den låta, og fantastisk at den blir spilt så mye som mulig. Og vi skal lage en ny låt nå, ikke minst til valget, stortingsvalget neste år i 2025. Og da er dere med på den låta, fordi vi syr inn de fantastiske videoene og de voicemeldingene som vi får. Så send SMS med det. Og så kan du sende penger. I går kom det penger, fantastisk, på Vipps. Og vi sendte ut penger. Vi sendte ut mer penger enn vi fikk inn. Sånn er det. Vi bruker partikassa i alliansen aktivt til å rekruttere ungdom og til å gi til ungdom for å gjøre det som er riktig
fremme sannhet og dra inn folk og, i det hele tatt. Hilsen fra Fjekkefjord, hilsen fra Flekkefjord VGS Elektro. Fantastisk, dere pratet jeg med på OMG i går. Og det var fantastisk. Jeg så at det var våkne bra karer, så det er helt fantastisk. Skal vi se her, skal jeg bare plukke meg opp en liten greie og se om jeg kan få meg noe vann her også. Ai, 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 skal vi se. Ja, vi kjører på. Dette er livesending. Der, ja. Du er fake, er det noen som sier. Ja, kanskje jeg er bare AI-generert. Helt alt dette her er, kanskje, hvem er jeg? Du sier noe fake med stor F til, men du sier noe som kanskje er mer, du er kanskje mer våken enn du skjønner selv. For det, hvis du ser på mine seneste videoer de seneste dagene, så har det vært veldig mye rundt hvem er jeg, hvem er Lysglimt, og hvem er du? Hvem er du som ser på? Se mine videoer. Den videoen som jeg postet for 2 dager siden, hvem er du? Hvem er du som ser på? Den har allerede over 100 000 views på TikTok, så det er Lysglimt magi. Altså, kjøre ut en video og spørre folk hvem de er. 100 000 views, og den fortsetter. Konflikten i Gaza og Vestbredden, ja. Det er de vanvittige Israel-jødene, altså det er ondskap manifestert, og de kommer til, altså de skal ta over hele verden, de. Og hvis ikke de får det som de vil, så kommer de til å bombe alle. Altså det er bare helt sinnssykt det de holder på med. Så det må bare folk våkne og forstå, altså at det er en sånn ondskap. Det er helt vanvittig. Skal vi se her, vi lener oss over, og der er den. Sånn, Samson-planen, ja, riktig, Samson-planen. Les om Samson-planen. Så nå må vi dele mitt mobilnummer, 92410510. Og så er det viktig, Lysglimt hater brus, det er helt riktig. I Alliansen-ungdommen så drikker vi ikke brus, så drikker vi te, Lysglimt-te. Og jeg skal lansere min egen Lysglimt-te, en viking-te, som vi setter sammen av kun norske råvarer. Det kommer nå i løpet av sommeren. Lysglimt er en mann som nyter livet. Det er helt riktig. Og det andre er at dere må gå inn på... Nå kommer SMS her. Stor fan av deg. Halla Lysglimt Johansen. Jeg vil bli sånn som deg når jeg blir stor. Ja, det er bra. Da har du skjønt det. Da har du skjønt det. Og så er det urteteen til Lysglimt med bare norske urter. Den kommer. Og gå inn på Telegram, det er der gutta er, t.me/alliansen, t.me/alliansen, del den linken også, er det grei. Så fortsetter dere å repetere det sånn at det dukker opp her. Gå inn der, for der er gutta, de hjelper dere med linker videre. Å nei, fader Ulland, der falt jagu hele den parasonen med tatt av vinden. Gone with the wind. Hold et sekund her, så skal jeg se om jeg klarer å få fisket opp den her. Jeg falt vel over i hula til naboen da. Jeg tar lyden her på fremdeles. Skal vi se her om den falt sånn til... Nei, jeg klarer ikke å få opp den der igjen nå. Det var jo jævla dumt da, for det var jo løsningen. Skal vi se her da. Da må jeg fiske opp den med en eller annen krok eller et eller annet. Ja, det var jo jækla ergelig da. For den var jo den løsningen som vi trengte. Hold on da, hold on, karer, litt grann. Så se om vi klarer å fiske den opp. Nå har jeg fått en stang her. Og så skal vi se her da, om vi klarer. Nei, det klarer vi ikke. Så da har vi ikke den løsningen lenger. Nei vel. Da må vi finne på noe annet. Da henger jeg opp. Her, jeg tror jeg har en mulig annen løsning. Det er et svært skilt som jeg har her. Og så setter jeg det opp, men da blir vi tatt av vinden med en gang. Men vi prøver å sette opp det. Sånn, da fikk vi opp en skygge, tror jeg. Og den skyggen er vel omtrent på samme sted. Hvis dette raser ned, så knuser alt som er av telefoner og alt mulig rart. Ja, sånn! Ja, jeg vet ikke. Ja, ok! Kjør på! Kunne du gjort urteteen nettsiden? Vi har ikke noen nettside for urteteen enda, og jeg vil lage den urteteen med norske urter, så jeg trenger egentlig gjerne finne hvis dere har noen som kan hjelpe meg å få satt sammen den urteteen som har på en måte tørka urter og som kan distribuere det og alt, så send meg en link på det. Og så er det mye annet også, fordi
Vi skal samle underskrifter, vi skal dele ut masse penger. Vi skal dele ut masse penger til ungdom som hjelper til å samle underskrifter. Nei, dæven, det der går ikke. Det kommer til å rase ned og ødelegge. Skal vi se her, der må den ned igjen. Ja. Skal vi se. Sånn er det med livesending, vet du. Dette skulle jo selvfølgelig vært forberedt på forhånd, men det... Sånn var det ikke. Så er det mulig jeg må holde telefonen likevel nærmere, så får vi ta det sånn. Skal vi se, kjør på! Spenstig skjorte er bra. Det er Gran Canaria-skjorta. Den rosa Gran Canaria-skjorta. Noen kommentarer i denne liven ble filtrert for å beskytte fellesskapets opplevelse. Ok, ja vel. All right. World Economic Forum er svineri. Globalistisk svineri, det vil vi ikke ha i alliansen. Skal vi se Norge først, ja. Det vi sier Norge først fra Gran Canaria, det er det vi gjør. Kan du forklare urtete? Det som er greia med urteteen er at brus er svineri, ikke sant? Så det viktigste er å få bort den brusen. Og så er det i urtene så er det masse sunne ting som gjør deg til mann og skjeggvekst. Ikke minst jeg lover med den urteteen, lysglimt urteteen, så skal jeg kopiere det jeg har gjort selv for å få det skjegget her, og da får du sånn skjegg. Da blir du mann. Du kjøper og drikker lysglimt urtete, vikingte, så blir du mann. Får du skjegg. Sånn er det. Skal vi se, jeg holder foredrag på skoler, det gjør jeg gjerne, men du kan jo bare prøve å invitere lysglimt til skolen din og spørre rektoren om det er greit at du inviterer lysglimt til skolen din, så skal du se hvilket sirkus det blir. Det er nok ikke det letteste. Sånn at jeg må nok bare dukke opp sånn som vi pleier å gjøre. Bare dukke opp uanmeldt og lage video og kjøre på og referere da til de videoene vi har på nettet. Om det er testosteron i teen? Nei, det er det ikke. For testosteronet det lager du helt naturlig selv. Men det brussvineriet, det sukkeret og det også sukkerfri brus, det ødelegger evnen din til å lage testosteron. Det er det som er problemet. For det er helt naturlig at en mann har testosteron, og en ung mann utvikler testosteronene, så drikker du den jævla brusen, og da ødelegger du den evnen. Da blir det, og så spiser du den jævla sojamaten. I Alliansen Ungdommen så spiser vi bare sunne, rene råvarer. Kjøtt, ost, fett, smør, ekte smør. Vi drikker ikke brus, vi spiser veldig lite brød, veldig lite sukker. Grønn te er sunnere. Ja, altså, grønn te er sånn, da blir du sånn Asia, da får du sånn tynt, sånn pistrette skjegg, sånn som de har i Asia. Du vil vel ikke det, du vil vel ha et ordentlig norsk viking-manneskjegg. Da må du drikke lysglimt te. Skal vi se, biokjemi med alliansen er veldig bra. Det vi har greie på Sandvika igjen, ja, klart vi kommer til Sandvika. 2024 blir lysglimt sitt år, helt enig, og 2025 blir lysglimt sitt år. Skal vi spille Fortnite? Jeg spiller ikke Fortnite, jeg spiller ikke sånn spill, det er jeg veldig imot. Littegrann er greit, men hold dere unna jævla spillinga på nettet. Det ødelegger livet deres, tar opp, bruker opp tida dere på dritt som du ikke trenger. Lysglimt te er Lysglimt sin egen urtete, laget av kun norske råvarer, og som gjør deg til mann. Da drikker du, slutter du å drikke den der jævla brusen. Så drikker du lysglimt sin te. Og det du aller helst gjør, det er at du lager en svær termos med lysglimt te, og så tar du med på skolen sammen med noen kopper, og gjerne fløte. Jeg har alltid fløte i lysglimt teen, og så drikker dere det. Og hvis du virkelig vil kjøre på, så skaffer du deg en sånn kokere, gassbluss og hele greia, og så lager du te til alle på hele skolen, så går ikke alle på skolen og kjøper den jævla halvliteren med Coca-Cola og brusen og dritten. Men så drikker dere lysglimt sin te i stedet, så blir dere mannfolk alle sammen, og damene blir da, jentene blir damer. Og så skåler dere i lysglimt sin te, og så du tar med en sånn der, i Russland så har de sånne flotte sånne samovarer. Vi hadde en sånn da jeg var i Heimevernet. Og det er helt fantastisk, for da kan du lage så mye te du vil hvor som helst, ikke sant? Så send meg gjerne bilder av det, at dere drikker te, urtete, te eller urtete. Dere har med termos på skolen. Det var en svær greie for en 3-4 år siden. Masse som sendte meg flotte bilder og at dere ikke drikker den brusen. Og
Send også gjerne bilder når dere har drukket teen en stund, i noen uker. Så vil du se forskjell på skjeggveksten. Da vil du fra det pistrete, tynne greiene, så vil du få sånn ordentlig fullt skjegg, sånn som jeg har. Så send bildet sånn før og etter. Før jeg begynte å drikke lysklubb sin te, og etter. Hvor er jeg, sjef? Jeg er på Gran Canaria, sjef. Langt oppe i fjellene, oppe i hulene der vi bor. Jeg drikker kaffe. Jeg gjør det. Jeg er veldig glad i kaffe. Så litt for glad i kaffe, faktisk. Så jeg drikker litt for mye kaffe. Men hva er det i urteteen? I min urtete så blander jeg mange forskjellige ting. Ikke minst barnåler er veldig viktig. Men også mynte. Mynte som vokser nesten sånn halvvilt i en gammel hage, som jeg veit om. Kan jeg vippse deg 100 kroner? Ja, jeg vippsa 100 kroner til tre-fire karer i går. Skal vi se her. Det er mange, altså. Det er mye av de samme spørsmåla. Kom til Hegra videregående skole. Ja, det skal vi prøve. Vil vi forby pride? Ja, jeg vil forby pride rettet til barn. Det svineriet der har ingenting mot barn å gjøre. Og jeg har foreslått at Oslo Pride spesielt, at de kan få lov til å arrangere det inne på Bislett stadion. Så kan de holde på å svine og grise seg og vise frem kjønnsorganene til hverandre så mye de vil inne på Bislett stadion og gå rundt og rundt der. Hvorfor kan de ikke gjøre det? Og så trenger de ikke å vise frem sine skitne kjønnsorganer til da mine barn og andres barn i Oslo-skolen. Men tingen er den at pride, det finnes ikke noe privat pride, ikke sant? For pride, det ligger i sakens natur at det er in your face pride. De skal blenge kjønnsorganene sine og legningene sine og de psykiske sykdommene sine opp i trynet på alle andre. Og få den aksepten og tvinge fram den aksepten. Så mitt forslag da om å kjøre pride på Bislett stadion, det er jo på en måte det blir jo helt omvendt av hva de ønsker. De ønsker jo helst å komme inn i stua di. Det er jo å tvinge seg på ungene dine. Det er det ultimate, at du på en måte skal tvinge ungene dine inn i noen sånne homoseksuelle greier. Det er det ytterste mål. Skal vi se her. Ja, og jeg vil gjerne at dere sender bekymringsmeldinger. At dere jobber mot det pride-svineriet på alle måter dere kan. Dere som er unge, som ikke ønsker å bli utsatt for det svineriet, spesielt på skolen og sånn. Send til kommunen din, gjør det tydelig, si det på skolen. Ta ned de pride-flaggene. Vi skal ikke ødelegge noe, vi i alliansen. Alliansen er den flotteste ungdommen som finnes. Så vi driver ikke hærverk og ødelegger ingenting. Men du kan ta ned, fire ned det pride-flagget. Og så kan du gå til rektor og levere det og si det at dette vil jeg ikke se på min skole. Dette svineriet her, det har ikke jeg bedt om. Det er ikke en del av skoleplanen. Eller du kan gi det flagget til faren din. Og så er det faren din som går ned og sier det til rektor med en streng stemme. Altså, det her kan man være veldig tydelig. Veldig tydelig. Skal vi se. Da kommer det inn meldinger her. Halla, Johansen. Hva synes du om folk som Det er så sterkt motlys, vet du, at jeg ser jo ikke. Spørsmålet er, kan vi gjøre noe med det, eller skal jeg flytte over i skyggen her? Lar det seg gjøre? Det er mulig at jeg klarer å flytte over i skyggen. Men kjør på. Jeg er ikke i Puerto Rico. Jeg er ikke så veldig glad i Puerto Rico her på Gran Canaria. Det er et sånt turiststed som jeg ikke helt klarer. Nå ser jeg meg selv på en måte dobbelt, for jeg ser meg selv i kameraet. Det jeg blir filmet. Men så er det også et speilbilde i glasset som er på en måte på telefonen, så dere må gi meg litt sånn guiding her om dette her funker. Hva gjør man når man ser en regnbue? Regnbuen er jo fin, det er bare det at Pride har tatt den regnbuen. Og dere må vite det at Pride-regnbuen, det henger sammen med jødiske ambisjoner i Noahide-lovene om å ta over hele verden. Så det kan du søke om på Wikipedia. Noahide-lovene, som er jødiske lover. Som forteller jødene hvordan de skal operere for å ta over hele verden. Med syv lover som hele verden skal følge. Fra det tredje tempelet som de vil reise i Jerusalem. Sånn at pride og symbolet for Noahide-lovene, det har da i tusenvis av år vært nettopp regnbuen. Så her innfører de regnbuen for å innføre Noahide-lovene. Så det er så
subversivt og så ødeleggende alt sammen. Og det skjønner ikke engang de pride-folka. Spør disse pride-folka, hvor kommer det pride-flagget fra? Hvorfor bruker dere regnbuen? Det vet de ikke selv. De vet ikke selv. Fordi de er jo da en del av noe som de ikke forstår. Skal vi se, nå falt telefonen av også, den der holderen som jeg har den på. Vi prøver igjen å få den på. Da blir det kanskje litt lyd, da. Men om jeg har lest Talmuden? Jeg har noe, men jeg har vel kanskje enda mer lest bøker om Talmuden. Skal vi se her. Da er det folk som er på. Folk tror de skjønner, vet du, men de gjør ikke det. Så det, de fleste skjønner ikke. Men det er noen som vil høre på Lysglimt, og da får dere noen sannhetens ord. Og så må dere dele Lysglimt-materialet. Dere må gå inn på alle steder hvor Lysglimt er på nettet. Jeg er på, prøver å være på alle sosiale plattformer. Og så må du dele Lysglimt sitt materiale. Skrive, kommentere, tommel opp osv. Sende meldinger osv. Sånn at vi får maks trøkk på alt Lysglimt-materialet. Norgesdemokratene, det er fake, og så er det gay. Eneste som er mer fake og gay enn Norgesdemokratene, er Fremskrittspartiet. For det er fake. De klarer ikke å levere når det kommer til stykket. Det er som med Sverigedemokraterna, som svikter igjen og igjen og igjen. Så Norgesdemokraterna er jo et boomerparti. Det er ingen ungdommer, det er ingen unge mennesker, verken faktisk unge eller unge til sinns, som syns det er kult med Norgesdemokraterna. Messi eller Ronaldo? Jeg er Ronaldo-fan. Skal vi se. Frp støtter Israel og jødene, det stemmer. Og det gjør Norgesdemokraterna også, men det gjør jeg ikke. Jeg er veldig fan av Nick Fuentes. Yes. Integrering? Jeg vet ikke, det er ikke alltid det er så bra. Kanskje det er bedre at vi ikke integrerer, så det blir lettere å sende mange hjem etter hvert. Skal vi se. Jeg er født Johansen, ja, ikke Lysglimt. Det stemmer, det. Stemmer, det. Hvilke partier er du mest imot? Ja, det er altså, på en måte Rødt, men på den andre siden så er Rødt også det kuleste partiet på Stortinget. Så det er egentlig de som er nærmest, men som allikevel er lengst ifra. Norgesdemokratene og Frp, det er de jeg har mest imot. Altså. Og Høyre, kanskje. Fordi de svikter så fryktelig når det kommer til stykket. Ikke sant? Lysglimt er Lysglimt, og ikke noe annet. Jeg ser dem. Er du ditt, og er du datt? Lysglimt er Lysglimt. Det er helt unikt. Og du kan bli også alliansen-mann. Tingen er at i alliansen så har vi ikke noen medlemskap. Vi har ikke noe, du melder deg ikke inn, du betaler ikke noe. Du kan støtte alliansen med et støttemedlemskap hvis du vil det, men det er ikke nødvendig i det hele tatt. Du blir på en måte alliansen-mann den dagen du våkner opp og skjønner at alliansen er det eneste, og at du støtter Lysglimt og alle de fantastiske folka i alliansen i dette fantastiske prosjektet vi har. Og det er det eneste stedet du kan være deg selv og si det sånn som det er. Og da blir du alliansemann. Så det er, du blir på en måte alliansemenneske den gangen, det øyeblikket du våkner opp. Ikke sant? Og vi pleier å si det, at er du tøff nok til å være i alliansen, da er du tøff nok til å være i alliansen. Det er noe med å skjønne greia, hvordan det henger sammen. Yes, Lysglimt i alle hjerter. Ja, jeg er glad i alle. Klem til alle. Jeg er så glad i folk. Kan man være seg selv selv om man er gay? Ja, voksne folk, altså gay er jo ikke sant? Voksne folk må jo få lov til å gjøre som de vil, og det er jo også den pride-greia, ikke sant? At voksne folk, ja vel, gjør som de vil. Jeg synes ikke noe om det i det hele tatt, men folk må jo få lov til å gjøre som de vil. Men ligg unna ungene, og ligg unna ungene mine. Ikke kjør det der pride og gay-greiene på barna, som jo er målet til pride. Altså du ser hvordan de senker aldersgrensen. Når pride kom, ikke sant? Det husker jeg godt, for en sånn 20 år siden. Da var det voksne, og det var liksom et sånn lukka nettverk og sånn. I dag så er de i barnehager, altså. De er i barnehager med sånne transer, og sitter menn i kjole, kommer til barnehager og forteller eventyr. Og det, altså de går på yngre og yngre og hardere, og de kjenner ingen begrensninger. Så de begrensningene, det å stoppe dem og pushe tilbake, det er det vi som må gjøre. Ikke minst vi som er foreldre. Hvem eldre skal gjøre det? Vi som er fedre, først og fremst.
Jeg er homofil, støtter du meg? Jeg kan gi deg en klem. Du er, kan godt hende du er en flott fyr, og jeg håper du er en voksen fyr, og at du vet hva du gjør, og så videre. Men ikke gå på barna med de greiene dine. Dere homofile, dere får holde dere til andre voksne. Skal vi se. Kan jeg si hva Alliansen mener? Altså, Alliansen er jo et parti uten partiprogram. Så vi er bare de enkelte kandidatene. Tror du på transseksuelle? Nei, det tror jeg ikke. Og jeg har vært konverteringsterapeut. Det ligger en video ute som kan se min metode for konverteringsterapi som jeg la ut. Jeg var konverteringsterapeut i en dag før loven kom i fjor rett før jul om at det ble ulovlig å være konverteringsterapeut. Så jeg fikk bare laget én video om min metode som konverteringsterapeut, og den finner du på nettet hvis du søker Lysglimt konverteringsterapeut. Den ligger ute masse steder. Og der har jeg mange gode metoder og tips og så videre, som er fullt brukende, som jeg håper folk deler og bruker så mye som mulig. Men jeg får altså ikke lov til å være konverteringsterapeut lenger og drive konverteringsterapi. Så jeg må vel da si at jeg er tidligere konverteringsterapeut og tidligere drevet med konverteringsterapi. Skal vi se. Jeg er veldig naturvenn, ja. Naturen her er jo helt fantastisk, så det skal vi se her. Man kan ikke velge kjønn, nei. Det finnes to kjønn her i verden. Man er det ene eller det andre, og det er man gjennom hele livet, og det er det ikke noe å gjøre med. Man kan utover det lage masse eventyr og forestillinger og sosiale konvensjoner, og det er utrolig mye man kan gjøre, men rent biologisk så er det to kjønn og ferdig med det. Skal vi se. Hva tenker du om man kan velge ingenting som kjønn på ungdomsskolen? Det er galskap, det er galskap. Homofili er greit. Voksne mennesker de må få lov til å gjøre som de vil. Det er på en måte mer en prinsippsak enn egentlig at jeg mener noe om homofili som sådan. Hva jeg innerst inne mener om homofili, det tror jeg helst at jeg ikke bør si så mye om. Fordi det er rett og slett ulovlig om jeg skulle si det jeg faktisk mener. Sånn er det. Om jeg er politiker for Alliansen? Jeg er politiker for Alliansen i høyeste grad. Jeg er partileder for Alliansen, selv om jeg er i Alliansen. Så det å være partileder i Alliansen, det er jo på en måte, alle er jo fristilt, så jeg har ikke så mye jeg skulle sagt uansett. Hei, du har glemt meg, er det en som sender en sms som jeg har. Må du si hva du jeg eventuelt har glemt, og hva jeg skal si, eller hva du vil. Jeg har ikke så jævlig imot homofili. Der ser du liksom hvordan jeg sier det at voksne mennesker må gjøre hva de vil. Og så snur dere det til liksom, at det har noe imot det. Nei. Skal vi se her. Kjør på. Det er liksom de vanlige. Det er så utrolig. Hvis du ser på spørsmålene her, og vi legger ut den videoen her, jeg laster ned den videoen etterpå, så legger vi den ut på YouTube, for det er ikke mulig å publisere. Men du ser det er de samme spørsmålene om og om og om og om igjen. Og det som er det interessante med det er jo egentlig ikke at dere har lyst til å stille meg de spørsmålene, for det er i denne sendingen, for det er bare sånn, ja, sånn noenlunde interessant. Altså, vi er i Norge, et bitte lite land, og vi når ut til noen tusen mennesker. Men det interessante er jo at dere har denne traumatiske og nevrotiske, altså hvis du ser på spørsmålene dere stiller meg nå, så er det den moderne tids nevroser som dere er i. Altså, dere er jo en speiling av de nevrosene som dere selv sitter i. Så det er veldig interessant, sånn, for en sosiologistudent så må jo det være veldig, veldig interessant å se hva dere skriver her. For dere læres jo da opp på norsk skole. Åh, antirasisme, åh, bare hudfarge, åh, transseksuelle, åh, homoseksuelle, åh, pride, åh, innvandrere, åh, muslimer, jøder, åh, liksom dere ideologiske. Programmeres da, så til de grader, og så kommer det en som meg som forteller at alt sammen er løgn og programmering og moderne sinnssyk ideologi, og da kicker alle de traumene dere har inn, ikke sant? For dere vet innerst inne at Lysglimt har rett, og at det de forteller på skolen er løgn, at det er svineri og løgn.
skal vi se her. Nå skrur den av, og så... Skal vi se. Ja, da er vi på igjen. Fine greier. Ja, så jeg vet ikke hvor lenge jeg var av, ja, men det er rettssak mot meg da i Oslo, 18. til 25. juni 2024. Da må dere komme og støtte Lysglimt. Komme i rettssaken, komme, da skal vi ha fest og moro, og, for det er jo egentlig en ytringsfrihetssak, alt sammen. Rettssaken handler om ytringene mine, det jeg har sagt på Twitter, spesielt når vi hadde Twitter, når jeg hadde den at Lysglimt Twitter-kontoen. Det er jo noen år siden nå, men alt jeg sa da, mener jeg ennå. Men det er usikkert da, om det er jeg som har sagt disse tingene. Det er også et kjempeproblem, for det var så mange sånne fake Lysglimt-kontor, og jeg vet rett og slett ikke selv om det er jeg som har sagt de tingene som jeg er tiltalt for. Så det er jo helt snårt hele greiene der. Men i hvert fall de skal da ta meg, og de vil helst ha meg i fengsel. Så vi får se. Vi håper det går bra, og vi skal kjempe på. For vi må jo tro på det som er sant. Vi må tro på det som er godt. Ikke sant? Vi kan ikke gi oss. Vi kan ikke slutte å si det som er sant. Ikke sant? Så vi må bare kjøre på, og det er min største stolthet, det er dere ungdommene, når dere sier det som er sant og riktig, og ikke lar dere forme av de løgnaktige narrativene som er i offentligheten i dag, i skolen i dag, i rettssystemet, i hele greiene. Det mest fantastiske var jo når vi fikk så mye ungdommer til å si nei frivillig til vaksinen. Det var det mest fantastiske. That was our final hour so far. Men det kommer flere ting. Hare Krishna! Ja, fantastisk! Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Hil Odin, Sad Odin. Hil Votanas, Sad Votanas. Alliansen kommer på Stortinget, helt klart. Skal vi se, lovliggjøre hasj? Ja, altså for voksne mennesker igjen, men jeg er ikke for at barn, noen under 18, skal ha lett tilgang til hasj. Altså jeg kjenner nok unge folk som er nesten blitt dophuer. Altså. Så det, i alliansenungdommen er det helt uaktuelt å sitte og røyke hasj. Det er ingen som gjør, og det får man ikke lov til. Det er... Så det er bare sunnhet i alliansenungdommen. Men når man er 18 igjen, da, så er det liksom samme som det homo-greiene og trans-greiene og sånt. Når man er 18, når man er voksen, så er jeg for sånn prinsipielt at folk må få gjøre hva de vil. Og det er mer prinsipielt enn de enkelte tingene. Så skal vi se her. Ja. Hva tenker du om å lovliggjøre hasj? Det har jeg jo sagt litt om nå. Er du liberalist? Jeg var det, og noe henger igjen, men jeg har jo... Altså, der er det jo også det. I liberalismen så er det jo sånn at det førende prinsippet der er ikke-voldsprinsippet. Og det er fryktelig naivt, altså. Fordi når du får barn, for eksempel, så innser du at ikke-voldsprinsippet, det er sekundært til det å faktisk ha et samfunn som er godt for barna. Og det er ikke nødvendigvis sånn at ikke-voldsprinsippet er et prinsipp som skaper et samfunn som er godt for barna. Og da er det viktigere at du har et samfunn som er godt for barna enn at du opprettholder dette ikke-voldsprinsippet. Så det er noe med, hvis du ser på liberalistene, så er det ofte menn, unge menn eller voksne menn også, uten barn, ikke sant? For de skjønner ikke akkurat dette her. De mangler en viktig ledd i en modningsprosess. Så... Skal vi se. Fryktelig mye sånn gjenskinn her, altså. Så jeg skulle ønske jeg hadde noe mer som jeg kunne bruke til å stoppe det gjenskinnet. Skal vi se om vi har noe tøy her som vi kan bruke. Skal vi se. Om jeg er imot GMO-mat? Ja, jeg er imot GMO-mat. Skal vi se. Nå kommer det inn meldinger her. Veldig bra. Anrop. Og sms-er, og skal vi se her.
Jeg er glad i utlendinger. Stort sett så er jo folk bra, spesielt når du snakker med folk på tomannshånd. Så er de fleste bra. Det gjelder jo muslimer og jøder og hinduer og afrikanere og japanere og alt mulig rart. Men det er gruppedynamikken som er det mest problematiske med innvandringen også. Fordi når du treffer én og én over en kopp kaffe og prater og sånn, kan du komme overens med folk godt. Men når du har grupper, ikke sant? Se i Drammen, ikke sant? Med svære gjenger med muslimsk ungdom. Og så da norsk ungdom som ikke får lov å uttrykke sin egen norskhet og greier. Det er klart det skaper konflikter. Men konflikten ligger jo ikke på én-til-én-nivå mellom disse ungdommene. Konflikten ligger gjeng mot gjeng, gruppe mot gruppe. Ikke sant? Og så har du det sinnssyke samfunnet i dag som støtter opp alle disse innvandrergruppene med alt mulig rart. Og som norske ungdommer, spesielt norske unge menn, unge gutter, de skal trykkes ned på alle mulige måter, ikke sant? De skal ikke få lov til å hevde seg, de skal ikke få lov til å snakke sannhet. Så der har jeg en enorm oppgave vi har å gjøre, å pushe tilbake alt det svineriet der. Og jeg sier det som er sant. Lysglimt sier det som er sant. Og så må bare folk forholde seg til det. Hvordan du forholder deg til hva som er sant, det er opp til deg. Men Lysglimt sier det som er sant. Det er Lysglimt sin greie. Jeg så deg på en skole hvor 70% er minoriteter. Ja, jeg har ikke noen problemer jeg med enkeltelever eller enkeltmennesker. Jeg kommer overens. Jeg kan gi alle en klem, jeg kan gi alle en klem. Men det forhindrer ikke at det er en gruppedynamikk. Alle som går på skole i dag, er klar over at det er gjengdannelser med innvandrerungdommen, det muslimske og andre og de norske. Altså disse gjengdannelsene, at det skaper konflikter. Det var mye mindre av det når jeg gikk på skole, for ikke å snakke om tidligere enn det også. Og det er en kime til konflikt. Bare se Israel og Palestina nå, ikke sant? Så om jeg liker kristne, jeg er jo døpt og konfirmert selv. Altså jeg er jo kristen selv også. Du kommer ikke ut av det. Selv om jeg kan si at jeg er blitt norrøn, og at jeg har den norrøne tilbøyelsen. Så skal vi se her. Jeg er fra Fredrikstad. Jeg vokste opp i Fredrikstad. Ja, du kan ta gutten ut av Fredrikstad, men du kan aldri ta Fredrikstad ut av gutten. Når lemmene faller på flora, og stoler og bord settes frem. Når fingeren kan stikkes i jorda, og småfuglene vender hjem. Da ligger du snart ut ved søster, og fisker og gjør som du lyster. Ja, da har du det bra, og det skal du ha i Fredrikstad. Jeg er veldig glad i Fredrikstad. Jeg er der hver sommer. Skal vi se. Hvorfor er jeg ikke i Norge? Jeg er i Norge først, sier jeg, fra Gran Canaria. Det er jo fantastisk. Altså, her nede på Gran Canaria, det er jo verdens beste klima. Det sier folk rent sånn objektivt. Det er verdens beste klima. Tørr luft, herlig. Ikke noe grunnvann. Masse natur, fortrolig frisk luft, veldig lite forurensning. Og fantastisk mat, lokal mat. Det er et jordbrukssamfunn opprinnelig, så det er masse. Altså, her snakker man ikke så veldig mye om organisk mat og sånn, for veldig mye er organisk helt av seg selv, og ting vokser året rundt. Det er et paradis. Det er et paradis. Litt kjedelig er det, men det har jeg forsøkt å bidra med selv gjennom å arrangere ting. Og så hjalp det veldig når vi fikk bredbånd og sånn, da, ikke sant? For jeg har reist ned til Gran Canaria siden før vi hadde ordentlig nett her. Og med nettet og nå, ikke sant, med mulighet til å reise og høre på podcaster og sånn er det. Helt fantastisk. Kom ned. Skal vi se. Kan jeg joine liven? Ja, det var det da. Det var dette her om vi skulle ha noe som. I går så hadde jeg en god venn som joina liven. Og det var så litt sånn blandet. Det var veldig kult å prate. Men vi mista mange seere faktisk. Og jeg tror ikke det har noe gjøre med han som blei med, men mer det at det er liksom noe med at du har en viss setting når det er Lysglimt live og vi kjører på og jeg snakker med folket. Men
når man da drar inn flere, så blir det liksom mer sånn. Så jeg tror denne sendingen her, så tror jeg ikke vi skal ha noen som joiner liven, bare for å se hvordan det funker. Da må dere eventuelt overbevise meg om at det er riktig. Jeg skal stemme alliansen, sier en her, når jeg blir 18. Fantastisk. Du har neste mulighet neste år, i 2025. Følg med på alliansen. Stem alliansen. Vi har et opplegg for stortingsvalget 2025 og for lokalvalgene i 2027. Bli med, bli aktiv. Gå på t.me/alliansen. Kan ikke dere gjenta det noen ganger, for det kommer inn nye her hele tiden. T, altså liten t, .me/alliansen. Bare skriv det der så at folk kan klikke. Og gjerne skriv både mitt nummer og t.me, så skal jeg prøve å pinne den kommentaren. Det samme som vi gjorde i går. Og da blir du pinna med ditt navn, hvis du klarer å være den første som skriver det på en bra måte, sånn at jeg kan pinne det. For det er de to tingene jeg vil dere skal gjøre. Gå inn på t.me-alliansen, join Telegram-chatten. Send meg melding på 92410510, video, voice, alt mulig. Og gå inn på min Facebook og se, der er det en svær liste med mine sosiale medier. Alt mulig rart. Følg meg i alle kanaler. Del, push, lag, lysglimt. Push i sosiale medier, alt hva det er. Skal vi se her. Ja. Hatten hjelper lite grann. Jeg har en caps her òg som jeg bruker også. Skal vi se her, da. Om jeg hadde klart å Nei, problemet er at solen skinner på meg, og så blir det gjenskinn i Sånn at Ja, det er mulig der. Altså, der har jeg den. Skal vi se her. Så det jeg må, er jo da også finne et eller annet som jeg kan holde sånn. Sånn at jeg skygger på meg selv, så at det ikke går på skjermen. Det er faktisk der det ligger. Så skal vi se her. Ja. All right. Kjør på. Add folk i liven. Snakk med det norske folk. Ja, vi skal gjøre noe et eller annet der, altså. Og vi skal lage livesendinger. Og jeg skal Du må huske at den første livesendingen fra Lysglimt live nummer én, var i går. Da satte jeg i gang. Dette er da den andre, og vi lærer hver gang. Og dette skal bli bedre og bedre. Vi skal ha musikk, vi skal ha masse folk med, vi skal ha studio, vi skal ha alt mulig rart. Og ta kontakt med meg hvis du har noe av det. Og det er også sånn at Lysglimt skal spille inn sanger, og vi skal lage disse nye låtene med disse klippene og sånn. Der har vi bra folk, men vi vil ha fler. Så har du et lydstudio i Oslo-området helst, så ta kontakt. Har du mulighet til å klippe video, lage video, ta kontakt med meg. Beste er mail, egentlig, da. Hanslysglimt@gmail.com. Hanslysglimt i ett ord, @gmail.com. Og snakk med meg. Vi har allerede begynt å spille inn litt låter her nede. Jeg er jo sånn crooner, ikke sant? Type The Great American Songbook. Type Elvis Presley, Frank Sinatra. Jeg synger den type sanger. Og i mitt neste liv, som man har flere liv på en gang, jeg har også et annet liv her, så er jeg crooner, og jeg vil gjøre mye mer med det. Da. Jeg har en drøm om å virkelig bli Har en drøm om å komme hjem. Jeg har en drøm om å gjøre mye mer ut av min crooning. Da. Jeg har stått mange ganger på mange fester osv. med svært fullt orkester bak meg og kjørt 'Fly Me to the Moon' med skikkelig trøkk, altså. Og det er en sånn med tuxedo, ikke sant. Og det er en sånn herlig følelse. Fly me to the moon. Let me sing among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Så hjelp meg med det. Gjør alt dere kan. Ta så del, etter hvert når jeg begynner å dele musikk og sånn, så del mye mer der. Og spill musikken min på Spotify og andre steder. Kjempeviktig, kjempeviktig. Skal vi se her. Jeg kommer på folk. Fantastisk. Veldig bra. Skal vi se her hvor mange vi er på nå, da.
Ja da, det skal vi se her. På Twitter X, jeg ble jo kasta ut derfra, vet du. Hadde jo Lysglimt, ikke sant? Og den var jo bare så ekstremt populær. Men den ble stengt ned før Elon Musk tok over. Og jeg har altså ikke klart å få tilbake den @Lysglimt-kontoen på Twitter. Så jeg har fremdeles kanskje et håp, for han har jo sagt at han skal gjøre det. Men jeg vet at det er andre også som ikke har fått tilbake kontoene sine, selv om Elon Musk. Så mitt syn på Elon Musk og Twitter og Tesla og alt, det er litt sånn delt, altså. Men det er jaggu ikke lett å være Elon Musk heller. Altså, han er mange som er på han, altså. Det er mye trøkk og det er mye greier. Nå fikk de lurt han med på til Polen og lurt han inn i det der hele holocaust-greiene og holocaust-turné i Polen. Og hadde på seg sånn kippa og greier, da. Så de har jo grep på han, vet du. Selv om han har gjort flere tweeter som er helt klare på at han er red-pillet og våken, så har de vel trua han, tenker jeg, med på forskjellige måter. Og så gir han inn, ikke sant? Og så tar han på seg den forbanna kippaen og farter rundt og ser på, liksom. Og så fælt, ikke sant? Om de får lurt meg til Polen med en liten kippa på, det tviler jeg veldig på. Det tviler jeg veldig, veldig, veldig sterkt på. Skal vi se. Men de har sine metoder, vet du. De metodene de har, de er smartere. De har holdt på med dette her i tusenvis av år. Ikke sant? Å smi sånne løgnhistorier og så bake de inn og tvinge konger og fyrster og geistlige og andre, ikke sant, inn i disse løgnaktige narrativene for å da styre og bruke det som brekkstang. Så jeg er ikke så naiv at jeg tror at jeg er på en måte smartere enn det. For det, de har tusenvis av år med erfaring, og vi blir motarbeidet på alle måter hver eneste dag. Ikke sant? Og jeg er også veldig klar over at grunnen til at jeg kan holde på, er fordi at jeg ikke hadde jeg kommet inn på Stortinget og blitt en virkelig maktfaktor den dagen det skjer, så tar de livet av meg. Ikke sant? Det gjør de. De gjør det systematisk. Jørg Haider tok de livet av. Ikke sant? Og mange andre også. Det er systemet. Så det vi må gjøre, det er liksom å spille med ungdommen, med memes, med satire og humor og politikk og sannhet i en sånn miks som gjør at for den dagen de virkelig føler seg truet, den dagen vi virkelig når frem, da tar de livet av oss. Sånn er det. Sånn er det. Yes, kjør på. Hva vil jeg gjøre hvis jeg skulle vinne valget? Ja, da vil jeg rydde opp en gang for alle, og det er kraftig. Det hadde blitt veldig ubehagelig i en kort periode, og så hadde det blitt veldig, veldig bra etter det. Så det er ingen som håper, jeg håper ingen tror at det er noen lette løsninger her, men jeg er klar for å gjøre det som trengs. Så det er bare meg dere kan stemme på. Sånn er det. Frp er fake og gay. Jeg har sagt det flere ganger. Norgesdemokratene er fake og gay. Både Frp og Norgesdemokratene er boomerpartier med boomerlogikk og boomere hele veien. Så hvordan skal vi bryte ned det sioniststyrte systemet som er i dag? Well, altså hele verden er jo der, ikke sant? Zog er over hele verden. Men det viktigste er å redpille. Bare sånn som dette vi gjør nå. Ikke sant? Det når ut til hundrevis, tusenvis av ungdommer nå. Det er en kjempebevegelse en gang. Gjør alt du kan for å redpille så mange som mulig. Stå på i kommentarfelt, snakk med folk privat. Del de viktige filmene. Kjør på. Det er en prosess å bli redpillet og våkne, men det er flere og flere hver eneste dag. Alliansen gjorde et kjempevalg i skolevalget, ikke sant? Fordi det er en oppvåkning her. Og det er nettopp det at vi snakker sammen sånn som her nå. Det er det som er den oppvåkningen. Så gjør alt du kan. Skal vi se, hva tenker jeg om oljen? Ja, det er jo alliansen som er den nye olja. Lysglimt er den nye olja. Vi er den nye olja, altså. Sånn er det. Skal vi se her. Jeg kaller ikke bare folk i Frp for gay, jeg kaller dem for fake and gay. Det er viktig. Det er kombinasjonen fake og gay.
som er tingen. Jeg er ikke noe glad i Puerto Rico. Nei, det er gjentagelse, altså. Er det noe vits å prøve å redpille boomer-foreldrene mine? Ja, det er et vanskelig spørsmål, altså. Fordi de er jo flasket opp hele livet med løgnnarrativ, ikke sant? NRK sitter i sofaen og ser på Dagsrevyen og leser Aftenposten. Og så jeg vet rett og slett ikke, og jeg tror egentlig at det er ikke ens egne nærmeste familie man skal prøve å redpille, men det er bedre at du prøver å redpille andre, og så får andre prøve å redpille dine foreldre, for det skaper så mye konflikt. Det er sånn de har laget systemet, ikke sant? At det skaper så mye gnisninger. Før du vet ordet av det, så er det dårlig stemning på julaften, ikke sant? Og det er nettopp fordi at jeg er programmert til å være sånn. Så det er bedre at du bruker kreftene dine på å redpille andre, og gjerne på andre siden av verden. Altså, støtt noen på New Zealand. Støtt noen i Chile, i Argentina, som er så langt vekk at det er ikke noe kontakt, da, men vis offentlig støtte til noen som driver redpilling i Argentina. Send dem litt penger. Lag en video, en Twitter. Jeg støtter deg, ikke sant? Vi sender deg penger. Tenk hvilken følelse det vil være for dem, da. Og da får du ikke den der greia med at det er liksom foreldre og boomere som er veldig vanskelig å vekke uansett. Men det betyr utrolig mye, og så gjør de det for oss, ikke sant? Så det er en oppvåkningsprosess der i hva du kan gjøre, og at dette er et globalt spørsmål, ikke sant? Du gjør alt du kan. Så send meg, hva er nummeret mitt? 92 41 05 10. 92 41 05 10. Send meg meldinger, send meg bilder, send meg videoer. Syng og dans og snakk om alliansen. I går så var det ungdommer som sendte kjempekul låt. De rappa låta mi, da. Alliansen, stem på Lysglimt Johansen. Og en fyr, kul fyr som gikk baklengs. Det var kjempebra. Den kommer vi til å bruke. Ja, Trump, ja. Hva syns jeg om Trump? Jeg var veldig fan sist, jeg er ikke like stor fan nå. Jeg er mer fan av på en måte fenomenet, jeg er mer fan av det at folk har den der Trump-syndrom, ikke sant? At de går i lås, enn han som sådan. Putin er based, jeg er mer fan av Putin. Han er based som faen. Om jeg gir penger for hver stemme? Nei, men vi gir penger for underskrifter. Du kan samle underskrifter for alliansen og tjene penger nå til sommeren. Send meg en mail hvis du vil være med og samle underskrifter for alliansen nå til våren og sommeren. Send hanslysglimt@gmail.com. Hanslysglimt@gmail.com. Sender du meg mail, og så er du med og samler underskrifter til sommeren. Da sender vi deg en underskriftsblanketter og sånn skjema og sånn blokk og kulepenn. Og så er du ute og samler, og så får du betalt per underskrift du samler inn. Det er mange som har tjent masse penger. Vi har delt ut mange hundre tusen kroner til ungdom som har samlet underskrift for oss. Så det blir det igjen nå til sommeren. Så send meg en mail hvis du er interessert. Husk å gjøre det nå. Hvis du er interessert å samle underskrifter for alliansen og tjene penger på det nå i sommer, så send meg en mail nå. hanslysglimt@gmail.com. Jeg vil være med å samle underskrifter. Gjerne mobilnummeret ditt, så at jeg kan kontakte deg der også. Fordi når jeg kommer hjem nå til Norge i løpet av våren, så setter jeg sammen alt det greiene der, og så setter vi i gang. Vi har ungdomsparti, Alliansen Ungdommen, kuleste, beste ungdomspartiet i Norge. Men det er helt informelt. Du har ikke noe medlemskap, du melder deg ikke inn noe sted. Du blir ikke, får ikke noe medlemsnummer og betaler ikke noe kontingent. Og du kan være medlem i Alliansen Ungdommen, medlem. Du blir medlem når du våkner, når du skjønner at det er bare alliansen og Lysglimt som gjelder. Da blir du med i alliansen. Og du kan være medlem samtidig i FPU, eller Unge Høyre, eller hva du vil. Norgesdemokraterne tror jeg ikke har ungdomsparti, for det er jo ikke noe ungdomsinteresse der. Og det kuleste er, jeg husker så godt, min gode venn Abraham Moberg, en fantastisk alliansenmann, som er mulatt, fantastisk fyr. Han fortalte noen av de morsomste opplevelsene han hadde. Det var når han sto på stand for FPU med en sånn blå FPU-jakke, og så gikk han bort på rådhuset i Oslo, og da stemte alliansen. Det er greia, vet du. For det FPU og sånn, ikke sant? De har masse penger og stemmestøtte, og ræva fullt av løgn og faenskap.
Så der kan du dra på fest, og de fineste damene er jo i Unge Høyre. Sånn har det alltid vært. Men du kan være alliansen ungdom allikevel, ikke sant? Så snakker du med gutta på festen i FPU, ikke sant? Så sier du det at det hun der Siv Jensen og det er jo bare ljug og faenskap. De sier de skal stoppe bompengene, så gjør de ikke det. De sier de skal gjøre noe med masseinnvandringen, så gjør de ikke det. Så jeg støtter lysglimt da, i alliansen, sier du til de andre gutta da. Og da vil de andre se på deg, så jeg er helt sikker på noen som sier at jeg gjør egentlig det jeg òg. Men det er her i FPU at jeg liksom kan være og kan si til lærerne og foreldrene mine og sånn. Så det er liksom alliansen lysglimt-subgrupper i de partiene. Det er sånn det foregår, skjønner du? Send meg melding 92 41 05 10. 92 41 05 10. Og gå inn på Telegram t.me/alliansen. Der er det fantastiske alliansen-karer nå, som tar imot ungdom som kommer inn. Da kan du komme inn, prøve å sette opp en anonym Telegram-konto. Søk litt på hvordan du gjør det først, for det er det beste. Men du kan også gå inn med fullt navn, men det er liksom en av de tingene vi oppfordrer til. Å prøve å være anonym på nettet helt til du er der at du kan og bør være offentlig med fullt navn. Det er liksom en prosess, det også. Fordi vi har dessverre sånn at vi har onde krefter som prøver å ødelegge for oss på mange plan. Og de sitter og følger med. Så det beste er om du klarer å være anonym på en eller annen måte, sånn som her også, ikke sant? Og jobbe med det. Og det er ofte smart også å ha noe slags plausible denial, da, ikke sant? Sånn at hvis du blir medlem nå, du våkner og blir alliansen-mann, så kanskje du har et medlemskap i Unge Høyre, ikke sant? Det er det. Hvis du er med i Unge Høyre, så betaler du 100 kroner i året, eller hva det er for det. Og så blir det noe bråk på skolen, eller noe et eller annet sånt, fordi at du er alliansen, du er våken, ikke sant? Så kan du si nei, men nei, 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 kanskje jeg var inne og søkte noe informasjon, eller hørte hvor ille det var, osv. Men jeg er jo med i Unge Høyre, og så viser du fram medlemskapet ditt i Unge Høyre, ikke sant? Og da, hva skal de si da? Så det er det beste. Vi har masse sånne råd som det, og de rådene de får du av gutta i Telegram-chatten. Skal vi se her. Hvorfor gikk jeg fra kristen til norrøn? Ja, det er en lang prosess, altså. Jeg tror ikke jeg er helt der at jeg kan ta det nå. Tanker om 22. juli og alt det der, det har jeg laget en egen video om. Det kan du lagde et år for en 3-4 år siden. Så lagde jeg en video. Da var jeg i Fredrikstad faktisk, midt på sommeren. Da lagde jeg en video om akkurat det der. Så da kan du søke den videoen. Den er på 20 minutter eller noe sånt. Jeg går ganske inngående inn i hva jeg tenker om det. Skal vi se her. Det er noe statistikk om kriminalitet og sånn. Kan godt hende du har rett i det du sier der. Jeg har ikke det tallet. Men det er også sånn at en av de tingene jeg er tiltalt for, da, den store rettssaken som kommer til sommeren, det er jo da nettopp at jeg har sagt sannheter om statistikk rundt voldskriminalitet i Norge. Og hvem det er, og hvilke etniske grupper, og hvor de er født. Om de er født i Norge eller utlandet osv. Og det får man altså ikke lov å si. Du får ikke lov å si ting som er sant, for det er på en måte per definisjon rasistisk. Sånn er det blitt. Så det Jørgen Enger 09. Jørgen Enger 09. Er du født i 09 da, eller? Kan ikke være det. Da er du bare 14 år. Det tror jeg ikke noe på. Ja, det var også noen som sa til meg at hvis vi går live, da, så må vi ikke ha med noen på livesending som er under 18 år. Jeg vet ikke om det stemmer, om dere kan si det der. Så det er liksom, det er feller som man kan gå i, ikke sant? Så det gjelder også at vi må ta det steg for steg her, sånn at vi ikke går i noen av de fellene. Så ja, jeg er i utlandet. Jeg sitter på Gran Canaria. Det sitter oppe i fjellene på Gran Canaria. Her har vi huler som vi bor i, og fantastisk. Og så kjører vi ned til sjøen. Langt ned til sjøen, og så bader vi. Og så kjører vi tilbake igjen.
Tåler ikke det norske været. Det stemmer. Det er ikke været som sådan, men det er, altså, med meg så er det sånn at sola gir veldig energi, da. At det liksom, jeg får en sånn der drive av sola. Og det er liksom lysglimt-driven. Det ligger jo i navnet også. Det er lysglimt, ikke sant? Og den får du ikke i Norge når sola forsvinner. Så det er ikke været, og det er ikke kulda, men det er mangelen på lys. Det er den perioden i Norge hvor det er overskya, ikke sant? Og i midten av februar, slutten av februar, så skjer det noe. Da kommer solen tilbake. Og da kan jeg være i Norge igjen, altså, uten å bli mer stabilt sol. Men de 2-3 månedene hvor det er sånn såkalt mørketid, så funker ikke jeg, altså. Skal vi se, Jørgen Enger, du har så rett, sier han. Han er 14 år. Han er 14 år, ja vel. Ok, kult. Skal vi se. Ja, men dere kjører på. Du bor sikkert på Puerto Rico i billig Hawaii-T-skjorte. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg bor ikke i Puerto Rico, og jeg har ikke billig Hawaii-skjorte. Jeg har jo da en flott skjorte. Se denne flotte merkeskjorta her. Fantastisk. Ja, det er det som er problemet med Norgesdemokraterna og FRP og Høyre osv. Altså, det er køks, ikke sant? CUCK. Det vil si at køks i denne betydningen er det at de er submissive, ikke sant? De er ikke menn, ikke sant? De står ikke opp for noe i tykt og tynt. De lar seg påvirke, de lar seg kjøre med. De lar seg kjøre med av kvinnfolk, av kjerringer, av systemet, av globalistene, av Stortinget, av media, av islam, av jødedommen, av kristendommen. Ikke sant? Det er køks. Nok køks, ja! Helt riktig. Norge først. Og det er alliansen og Lysglimt som er Norge først. Sånn er det. Helt riktig. Kan ikke noen lage en litt sånn oppsummeringer her hele tiden? For det ser ut som det kommer nye folk, ikke sant, og faller av. Vi ser jo det på spørsmålene, spesielt når de spør meg hvor jeg er igjen og igjen. Jeg har sagt igjen og igjen at jeg er på Gran Canaria. Så si dette her med gå inn på Telegrammen, gå på Facebook, følg meg i alle kanaler, send SMS, send melding. Jeg gidder liksom ikke å sitte og gjenta det heller. Det blir jo kjedelig for folk å høre på. NATO, jeg er veldig mot NATO, spesielt sånn som NATO er blitt nå. NATO var kanskje var en tanke en gang i tiden, men problemet er jo at USA har jo blitt tatt over av SOG, ikke sant? Zionist Occupation Government. Og det har jo skjedd siden NATO ble opprettet i 1949. Og det betyr at det NATO som vi gikk inn i 1949, det er jo ikke samme NATO nå. Som jødene har klart å ta over makten i USA. Den gangen så var det jo Kennedy som vi snakket om. Altså WASPs var en greie. WASP, altså White Anglo-Saxon Protestant. Det var liksom de som styrte USA, da. Og NATO og det hele. Men i dag så er det jo bare Biden og så hele administrasjonen er jøder, ikke sant? Så fordi de har jo tatt over, så har de en puppet lengst frem. Og det er jo helt skremmende hvordan det er blitt. Og selv også Trump, det er ikke noe forskjell der. Han tok inn sin egen svigersønn, ikke sant, som er veldig nært med Netanyahu. Hans svigersønn til Trump, han i huset hans oppe i Upstate New York, så har jo Netanyahu sovet på barnerommet hans, i senga hans, når han har vært på besøk. Så der er det tett, altså. Så det er jo det problemet, ikke sant? De egler seg inn, og dette her er jo bevisst strategi fra dem. Så dette SOG, det er virkelig, altså. De har rett og slett tatt over. Og de har jo da kontroll på NATO, ikke sant? Og det er jo sånn jødene opererer internasjonalt. At de tvinger folk og styrer folk inn i overnasjonale organisasjoner. Og så tar de over de overnasjonale organisasjonene. Det er jo det som skjer igjen og igjen. Verdensbanken, World Economic Forum, EU, du har FN, du har det hele veien. Så de går ikke inn. Du klarer ikke å ta over Norge liksom, når Norge er fullt av nordmenn, ikke sant? Men du kan tvinge, lure Norge inn i EU og tvinge Norge inn i
FN og tvinge Norge inn i NATO osv. Og så tar de over FN og NATO, og da har de jo tatt over Norge. Det er sånn de jobber. Der er det en, da, vet du, han Jørgen Enger 09. Han er 14 år, men han har allerede lært seg narrativene og hva man liksom skal si og så videre. Da. Så vi må jobbe. Altså, jeg har rett i det jeg sier, og jeg har rett i det vi gir. Alliansen-gutta har rett. Men folk blir lurt, ikke sant? Og så tror de på de greiene, og så går de inn i FPU, og så går de inn i Norgesdemokraten Ungdom og så videre. Og radikal sandruelighet, helt riktig. Og så får de da forsterket sine misoppfatninger, og så begynner de å tro på løgnene, ikke sant? Og det er jo en maskin, ikke sant? Og det har jo til og med statsetablert, ikke sant? Israel er jo nå en stat som bare eksisterer i løgn for å pushe løgn sammen med USA. Så du må være veldig sterk indre styrke for å stå imot dette her, ikke sant? Og vi må støtte hverandre, og vi må pushe, og vi må gjenta, og vi må dele informasjon og dele linkene, for det vi klarer da å pushe og få opp av sannhet, det er uansett veldig mye mindre enn det de klarer å pushe av løgn, for de har bare et enormt apparat, ikke sant? Til og med i israelske hæren så er det sånn at de har egne informasjonskrigsavdelinger. Du kan gjøre da førstegangstjeneste i Israel, sitte foran en datamaskin og spre Israel-løgner. Det er skille. Skal vi se, Matterhorn. Ja. Skal vi se her. Jeg er ikke pro-Palestina og ikke pro-Israel. Jeg er mot Palestina, mot Israel. De fortjener på en måte hverandre. Jeg er sterkt imot både, i hvert fall her hjemme i Norge. Skal vi se. Jenter og jenter og jenter. Hvem på Stortinget er mest korrupt? Ja, det er jo toppen. Det er Støre, og det er Stoltenberg. De er krigsforbrytere, og det er Solberg. De er krigsforbrytere, alle tre. De har bombet og drept, og de har blod langt oppe til hendene sine. Langt oppe til armene har de blod. Så det er de mest korrupte. Og så skal de liksom, det er så fine, ikke sant? Det er liksom så fint. Støre og Stoltenberg og Solberg, så er de drapsmenn, altså Solberg også. Altså de har drept og bomba og sendt av gårde. Hvorfor skal Norge bombe og drepe i Libya? Hvorfor skal Norge bombe og drepe i Afghanistan? Ikke noe oppgjør har det vært med, liksom, tenk på alle de nordmenn nå som døde i Afghanistan til ingen nytte whatsoever. Nei, hadde jeg vært en kapabel mann i Libya og sett liksom Norge bomba arbeidsplassen min, drepte barna mine, drepte familien. Altså, en sånn mann i Libya har jo moralsk helt på det tørre til å gjøre helt fryktelige ting med Norge og de som sto bak den bombingen. Han har jo moralsk rett til å gjøre det. Så det er at de tør. Så det er at de tør å sette seg på kamp med så mange tusenvis og millioner av mennesker. Og så når de da vel kommer og gjør noe, eller sånn som Gaza da, ikke sant? Ja, da er det demonisering, og så er det, nei. Om jeg er nasjonalist, ja, visst er jeg det. Norge først. Hill Odin og Norge først, det er det samme. Det betyr det samme. De er identiske. Det er to identiske utsagn. Du, da har ikke jeg noe klokke her. Kan noen bare si hva klokken har blitt? Hvor lenge har vi holdt på? Vi skal prøve å holde på til klokken 3. Vi skal holde på en time, så vi ser om vi får noen flere på da. 15.04, da betyr det at vi har holdt på i en time og et kvarter. Ja, det må du gjøre, for vi har ikke bare holdt på et kvarter. Da er det vel en del ungdommer som er ferdige med skolen, tenker jeg. Det jeg ønsker meg nå da, jeg vil ha flere iPhoner og flere maskiner, og så vil jeg være sånn på Omegle og liksom å koble inn folk, og altså vi skal se om vi kan lage et sånn skikkelig, skikkelig kult opplegg her, altså, så bare ruler vi. Skal bare rule for kidsa! Lysglimt er kidsas venn, vet du. Sånn er det.
Lysglimt sier, fordi Lysglimt sier sannheten. Det er ikke noe annet jeg har å komme med. Jeg bare sier det sånn som det er. Sier sannheten. Skulle ønske noen andre gjorde det, egentlig. For sannheten er sannheten. Det trenger ikke være jeg som sier det. Det er ikke viktig at det er jeg som sier det. Det er Lysglimt som sier det. Så det er noen andre som har det i seg til å si det som er sant. Gjerne. Jeg støtter med en gang. Skal vi se. Ja, de samme spørsmålene. Altså, det er noe vi må jobbe med fremover i disse sendingene. Vi må liksom ha radikal sandrulighet. Det er helt riktig. Radikal sandrulighet. Vi sier det som er sant. Men ikke bare det er det som er radikal sandrulighet. Da, om jeg får definere det. Det er å si det som er sant. Det skal vi gjøre. Vi skal ikke lyve. Vi skal si det som er sant. Men vi skal også si det som er sant på en sånn måte at vi provoserer frem løgner og peker på hva som er løgn. Det er det som er radikal sandrulighet. Fordi du kan aldri komme til den hele og fulle endelige sannheten. Det er hele tiden du må jobbe, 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 jobbe. Men det du kan være nesten helt sikker på, det er at du kan avle sannheten. Det er hele tiden du må jobbe, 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 jobbe. Men det du kan være nesten helt sikker på, det er at du kan avle.